Det her er frodig fokus. Det her er frodig dame. Konferansen Frodig fokus i Vadsø går rett på sak med sitt tema makt og mangfold. Og Shabana Rehman er ikke nådig overfor journalisten som vinkler et oppslag i lokalavisa litt skjevt. Og Wenche, du må ta et godt tak. Nå må du følge med. Se på bildet der. Du ser at hånda mi er under rumpa på mulla, ja. Ikke over. Ja. Under rumpa. Du må bøye deg. Bøye deg sånn. Og så tar du et godt tak. Wenche, da! Nei. Det der tar jeg ikke ansvar for. Wenche, du må holde sånn. Der, ja. Og så rett i ryggen. Shabana deler videre fra sitt liv, og det er også alvor. Og så veien har på mange måter blitt til mens jeg har gått den, ikke sant? Fordi ved hver kontroversielle korsvei, da, for å si det på den måten, så har jeg måttet forholde meg til spørsmålet, hva er alternativet? Og ofte så har alternativet vært å holde kjeft, eller gi fra meg mine borgerrettigheter, blant annet ytringsfrihet. Og det har ikke vært noe alternativ. Så det har bare vokst seg større fordi holdningene og reaksjonene jeg har mottatt har vært såpass kontroversielle. Og det er viktig for meg å understreke at det er såpass mange kontroversielle reaksjoner jeg har fått. Og i vårt samfunn så sier vi ofte at det er kvinnen som er kontroversiell, ikke sant? På en måte bråke sånn, eller... Og det er ikke slik. På mange måter, så hvis kvinner benytter seg av den samme ytringsretten og tar seg av de samme friheter som menn, så blir de omtalt som kontroversielle i sammenhengen menn aldri ville bli ha omtalt som det. Forskjellen er bare at menn ikke får kontroversielle reaksjoner, kvinner får det. Derfor har jeg også bare, på en måte så har rollen vokst da. Som en konsekvens av akkurat dette. Og så er det jo også det at jeg har valgt latter, scenen, en tabubrytende scene, som har vært veldig viktig for meg. Og fordi jeg har en historie fra tenårene, hvor latter og det å gripe ordet offentlig ikke var noen selvfølge, tvert imot. Men det her har jo kostet deg mer og mer. Hvordan klarer du å finne motivasjon til å gå videre med prosjektet? Ingenting har vært verre enn den kampen jeg har måttet foreta i mitt eget sinn og syke på grunn av det jeg ble utsatt for i oppveksten. Jeg har vært igjennom en del ting og opplevd såpass mye vold, egentlig, at den kampen om å komme ut av det, både psykisk og fysisk, har vært så mye, mye større og krevd så mye mer mot at det offentlige har på en måte bare vært en utfordring som jeg kanskje psykisk var trent til. Utrolig artig og interessant, og man ble utrolig engasjert også. Det hadde et foredrag som hadde alt. Veldig imponerende. Jeg synes det var kjempebra. Hun er jo veldig god å fortelle og visualisere også det som hun opplevde. Og det interessante måten å vinkle det også i forhold til at hun etnisiteten henne. Det her er en kvinnekonferanse som du er invitert til. Hva er ditt viktigste budskap til disse 100 kvinnfolkene fra Finnmark og Nord-Norge som er i dag? Det er jo ta definisjonsmakten. Det er du som definerer hva det er å være kvinne, minoritet, mann i Norge i 2012. Det er ingen andre. Kulturer endrer seg, verdier, viktige verdier bør bestå, men hvem du er og hva Norge består av i dag, det er det du som definerer. Og jo mer definisjonsmakt du har selv over ditt eget liv, over hvem du er, hva du skal velge, jo mer makt og innflytelse har du. Om det ikke er en posisjon, så har du det i hvert fall over ditt eget liv. Og det er i hvert fall skritt 1.